Veldig mange som ønsker å fjerne mørke ringer under øynene bruker en concealer, men det du da kanskje trenger en corrector. For en corrector designet for å ta bort ekstremt mørke partier. Har du veldig lys hud, så bør du velge en corrector som har en rosa tone. Har du mellombrun hud sånn som meg, så skal du velge noe som litt mer fersken. Har du enda mørkere, så bør du kanskje velge en som litt dypere fersken. Det viktigste å huske når man bruker sminke rundt øynene uansett å passe på at huden fuktig. Ta litt øyenkrem. Og smør ut, for huden under øynene veldig sensitiv, og det siste du ønsker å dra i den og gjøre den mer sår enn det den kanskje allerede er. Deretter tar jeg en corrector. Pass på at jeg kommer helt opp til vippekanten. Bruker en pensel. Til å så fordele fargen ut. Deretter liker jeg å gå over med fingerspissene mine for å føle at jeg får produktet godt inn i huden. På den måten så smelter produktet mye bedre inn. Jeg føler også at jeg har mer kontroll.